Til interpellasjon nummer 4 fra Marius Meisfjord Jøssevold SV. Utdanning på Nesna må bestå og utvikles. Det er fylkesordfører Thomas Nordvold som skal svare. Marius Meisfjord Jøssevold, vær så god. Fylkesordfører. I over 100 år har det vært drevet lærerutdanning på Nesna. Først som Nesna lærerskole, så Nesna lærerhøyskole, Høgskolen i Nesna, før det i dag drives utdanning under fanen til Nord Universitet. Gjennom de her 100 årene har institusjonen, uavhengig av navn, vært den aller viktigste garantisten for å levere lærere og sykepleiere til kommunene på Helgeland. Nord-Norge som helhet, Nordland og Helgeland spesielt, har per i dag stor mangel på lærere og sykepleiere. I Nord-Norge mangler vi 900 lærere som er faglært, mens det bare i Nordland er rundt 600 ubesatte sykepleierstillinger. Ifra gammelt da hadde høgskolen et klart samfunnsmandat der regionens behov for profesjonsutdanninger skulle i vesentlig grad være førende for den virksomheten som utdanningsinstitusjonene drev. Dette samfunnsmandatet har hele tiden vært et annet for universitetene. De senere årene har ulike politiske flertall vært stadig mer opptatt av størrelse på institusjonene og mer sett på sammenhenger mellom størrelse på fagmiljøene og faglig kvalitet. Lærerutdanningen på Nesna har gjennom 100 år tilbakevist det her, der resultatet, gjennomføring og trivsel blant studenter har vært mye bedre enn hos mye større institusjoner. Allikevel har det politiske mantraet om robuste miljøer fått fotfeste i offentligheten. Gjennom flere utredninger, og ikke minst gjennom to fusjonsplattformer, er det understreket viktighet og intensjoner av å både ivareta og videreutvikle studiestedstrukturen sånn som den var ved fusjonstidspunktet. Dette illustreres jo blant annet av daværende statssekretær Bjørn Haugstad fra Høyre, som i et innlegg i Rana Blad 21. januar 2015 blant annet uttalt følgende. Jeg registrerer frykten for at mindre høgskoler skal miste den viktige rollen de har i sine regioner. Men vårt mål er det motsatte. Vi ønsker ikke å legge ned studiesteder, men å styrke dem slik at de kan bli sterkere og mer betydningsfulle i regionen. Fylkesordfører, Nordland fylkeskommune har gjennom mange år vært en aktiv støttespiller for etablering av universitet i Nordland. Men har hele tiden understreket viktigheten av at de opprinnelige institusjonene og de fagmiljøene de rådde over måtte bestå og utvikles videre. I dag er Nord Universitet i en situasjon der spesielt de store profesjonsutdanningene er satt under press. En rekke av de tilbudene vi tidligere har hatt på Helgeland er sterkt redusert, tross god søkning. Det arbeides med en ny studiestedstruktur som i verste fall kan forsterke denne negative utviklingen. Resultatet kan fort bli at institusjoner og programmer som det har tatt lang tid å bygge opp, og som drives kvalitetsmessig fullt på høyde med mange universitetsprogrammer, og sågar drives meget effektivt, rives ned i løpet av ganske kort tid. Med et spørsmål til fylkesrådslederen blir på denne bakgrunnen følgende. På hvilken måte kan fylkesrådet og Nordland fylkeskommune bidra til å hjelpe dagens regjering i deres visjon om å opprettholde alle studiestedene ved Nord Universitet og utvikle de til å bli sterkere og mer betydningsfull i sin region. Og fylkesordfører, så inviterer jeg også fylkestinget til å fatte følgende vedtak. Fylkestinget i Nordland er opptatt av å styrke profesjonsutdanningen i hele fylket. Fylkestinget er bekymret for at de eksisterende fagmiljøene ved studiestedene på Helgeland svekkes, og mener blant annet om campus på Nesna, sykepleieutdanningen i Sandnessjøen og Campus Vesterålen skal bestå og videreutvikles som studiesteder for å bidra til å gi Nordland nok lærere og sykepleiere i fremtiden. Fylkestinget ber Fylkesrådet om å gå i dialog med styre og ledelse ved universitetet for å i fellesskap finne løsninger i tråd med intensjonene i fusjonsvedtakene. Takk. Takk for det. Da er det fylkesrådsleder Thomas Nordvold som svarer. Vær så god. Kan fylkesordføreren svare? Jeg må regulere tallet. Fylkesordfører, det er en alvorlig sak, så vi skal ikke fleipe. Nord Universitet utreder nå en framtidig studiesenterstruktur.
Rektor kommer til å legge frem en innstilling til styret I Nord Universitet som skal behandles første gang 3. mai. Etter en kort høring så legger styret opp til å ta en endelig beslutning I møte 26. juni. Fylkesrådet vil derfor legge frem forslag til høringssvar til Fylkestinget I juni. Som vi alle kjent med, har Nord Universitet vesentlig mindre ressurser enn de eldste universitetene I Norge. Finansieringsmodellen for universitetene også endret slik at økonomisk ramme beregnes etter antall studenter som får ferdig grad. Tidligere ble økonomisk ramme beregnet etter antall produserte studiepoeng. Dette har ført til at universitetet har rettet sin innsats mot de studiene og studiestedene hvor gjennomføringsgraden størst, og der det størst tilgang på studenter som gjennomfører hele sitt normerte studieforløp på Nord Universitet. Det viktig at Fylkestinget og Fylkesrådet også har forståelse for den situasjonen Nord Universitet I. Nord Universitet må balansere mellom strenge krav fra NOKUT om akademisk kvalitet, kunnskapsdepartementet sin finansieringsmodell og forventninger om at universitetet skal ha aktivitet I hele sitt geografiske verkområde I Nordland og I Trøndelag. I arbeidet med studiesenterstruktur mener jeg det viktig at det skjer avklaringer og tas beslutninger som reduserer den usikkerheten som ansatte, studenter, kommuner og næringsliv opplever I dag. Fylkesrådet vet ikke hva Nord Universitet bestemmer seg for knyttet til fremtidig struktur, så det vanskelig å bli konkret I svaret. Uansett vil Fylkesrådet jobbe for at Nesna blir videreført og argumentere for videreføring av de desentraliserte studiene. Dersom det skal gjøres reelle kutt, må disse være fordelt på en måte som kan få forståelse I hele dagens geografiske verkområde for Nord Universitet. Ny struktur må også være I tråd med intensjonene I fusjonsvedtakene. Samtidig vi I kontakt med Storting og regjering knyttet til fordeling av ressurser til universitet- og høyskolesektoren, og særlig de nye universitetene. Vi ser et stadig økende behov for etter- og videreutdanning. Dagens finansieringsmodell for sektoren gjør at sånne tilbud ikke blir finansiert fullt ut. Videre ser vi at særlig Nord har en veldig desentralisert struktur. Dette et gode for samfunns- og næringsliv I spredtbygde fylker som Nordland, men blir ikke verdsatt av nasjonale myndigheter. Alt dette momenter som Fylkesrådet vil jobbe videre med. Fylkesrådet sitt mål å sikre et sterkt Nord Universitet som nyttig for samfunns- og næringsliv og som rustet for fremtiden. Takk, Fylkesordfører. Takk for det ønskes til oppfølging. Ja, Fylkesordfører, takk. Jeg takker Fylkesrådslederen for svaret og jo glad for at Fylkesrådslederen sier at en ny struktur må være I tråd med intensjonene I fusjonsvedtaket og Da tolker jo jeg fylkesrådslederen sånn at han faktisk mener at Nesna må styrkes som den utdanningsinstitusjonen den har vært med stor kraft på lærerutdanning og sykepleieutdanning, og som en avgjørende motor for å skaffe Helgeland utdannet lærere og sykepleiere. Altså I tråd med det samfunnsmandatet som Nesna hadde som selvstendig institusjon. Med andre ord, det som fusjonsavtalen sender intensjoner skulle styrke og videreutvikle. For det ønskes det oppfølging fra råden. Ja, fylkesordfører, det jo sånn at per nu så vet vi ikke hva rektor blir å foreslå. Derfor det vanskelig å gå konkret inn på alle de momentene som kan være der. Det vil komme en fyldig høringsuttalelse til Fylkestinget I juni. Men per nu vi I en situasjon hvor Nord Universitet jobber med å få fram sitt forslag. Da Fylkesrådet I dialog med dem, med fungerende rektor, med styreleder I forhold til den prosessen de skal inn I. Og som jeg sa I mitt opprinnelige svar, vi jobber for at Nesna skal bli videreført, og vi jobber for at man skal ha sterke desentraliserte studier I Nordland. Det de innspillene som Nord Universitet sin rektor og Nord Universitet sin styreleder får fra oss. I den situasjonen vi inne I nå. Så får vi se, fylkesordfører, hva de lander på. Når vi har fått den innstillingen, så som jeg sier, så blir det en grundig behandling her I fylkestinget, og jeg kan garantere om at fylkesrådet uansett følger opp
den dialogen med Nord Universitet med full tyngde. Dette er viktig. Det å ha et sterkt universitet som til stede rundt omkring i fylket vårt, som bidrar med å skaffe kompetanse til offentlig sektor, til næringslivet vårt, rundt i hele fylket, det en kjempestyrke. Det vil faktisk gå så langt som å si at det en forutsetning for at vi skal ha en positiv utvikling av Nordlandssamfunnet. Takk for det, fører. Takk for det. Ønskes det ytterligere oppfølging? Ja, fylkesordfører, utifra det som fylkesrådslederen sier, og sånn som jeg kjenner han, så føler jeg meg helt sikker på at vi skal lage en fyldig og god høringsuttalelse, men jeg synes jo allikevel at det er bra at vi allerede på det nåværende tidspunkt kan sende et signal til styret og den behandlingen som skal skje, om at vi har en tydelig vilje til en retning på utdanningstilbud i hele fylket. Takk for det. Da ønsker også fylkesrådslederen sin siste talemulighet. Vær så god. Ja, fylkesrådfører, jeg skal ikke legge meg borti hva fylkestinget vedtar. Det sånn at fylkesrådet allerede nå inne, som jeg sa tidligere, inne i en dialog med fungerende rektor og med styreleder i Nord Universitet i forhold til den prosessen de kjører nå. Den kommer vi til å fortsette. Jeg har redegjort for hva som våres innspill i den prosessen. Det noen flere innspill også, men i forhold til dette med struktur, så det våres innspill i den prosessen. Det blir vi å fortsette, og så får vi ta saken i sin hele bredde når at det foreligger en ordentlig innstilling. Takk for det. Da neste taler Geir Tore Klæbo, Arbeiderpartiet. Vær så god. Fylkesordfører. Det her en viktig sak. Vi vet alle det at det å ha en høyere utdanningsinstitusjon, ha universitet i Nordland, det en av nøklene for å utvikle Nordlandssamfunnet videre. Men da det også viktig at Nord Universitet tar det samfunnsoppdraget det her faktisk Og jeg mener også at det viktig at Nordland fylkeskommune i denne debatten, som en diskusjon man skal ha med Nord Universitet også påpeker viktigheten til at Nord tar ansvar for disse sakene her. Men Nord Universitet har jo gjort en del grep i denne prosessen her som ikke spesielt positivt, og det går jo blant annet på det som skjer på Campus Helgeland. Spesielt vil jeg trekke fram nedleggingen ut av informatikkstudiet der. I en tid der samfunnet her skriker etter informatikkutdanning, så velger faktisk Nord Universitet å legge ned informatikkutdanningen. Det jo et feilgrep som ble påpekt i sin tid. Det her åpner for, det at det andre universitetet vi har i Nordland, nemlig Universitetet i Tromsø, kommer på banen. Så det at Nord Universitet, vårt eget universitet, ikke greier å ta samfunnsoppdraget sitt, det åpner for at Universitetet i Tromsø faktisk får fotfeste ned på Helgeland. Det i seg selv ikke negativt. Det kan godt hende at det faktisk veldig bra for oss at vi har to hester å spille på. Men det bør vi heller ikke glemme i denne debatten her. Viktig at Nord Universitet har rammevilkår som bra, men samtidig så det viktig også at vi tar inn over oss at det faktisk to universitet i fylket. Takk skal du ha. Takk for det. Rikard Dagsvik, FRP. Vær så god. Ja, fylkesordfører, det jo ikke veldig ofte jeg enig med representanten Jøsvold, men denne saken her så jeg faktisk helt på linje med de momentene som han målbærer her. Det blir gjort et poeng av hvor viktig det å ha et universitet i Nordland. Ja, det kanskje viktig, men hva viktigast? Hvis det at vi absolutt skal ha et universitet i Nordland, et universitet som faktisk kjemper for å beholde universitetsstatusen. Hvis det så viktig at det går utover et desentralisert studietilbud, som det faktisk allerede har gjort og på vei å gjøre i enda større grad, så må vi snart begynne å tenke oss om hva viktigast. Så det forslaget som representant Jøsvold har lagt fram, kommer vi i Fremskrittspartiet til å støtte, og vi kommer også til å henge på og følge med at fylkesrådet faktisk gjør det som fylkesrådslederen sier han har gjort og kommer til å gjøre denne saken her videre. Takk.
Takk for det. Da neste taler Bjørnar Skjæran, Arbeiderpartiet. Deretter det Kurt Jensen, Senterpartiet. Bjørnar Skjæran, vær så god. Fylkesordfører, først så vil jeg avklare at det premisset som representanten Rikard Dagsvik la inn i debatten her på slutten, det et premiss som jeg ikke synes at fylkestinget kan legge til grunn. Nord Universitet ble etablert og et godt universitet som har vært godt i gang med å finne sin rolle. Så er det ingen tvil om at den fusjonen som har skjedd, som i likhet med mange andre fusjoner i de siste 5-6 årene ikke har vært preget av frivillighet fra A til Å, så har den gitt noen store utfordringer. Til det forslaget som ligger på bordet fra interpellanten, så vil jeg anbefale våre gruppe at vi stemmer for det. Veldig tilfreds med den måten fylkesrådslederen går inn i denne saken på, men jeg tenker at det har gitt et tydelig signal nå om hvor fylkestinget står hen i den saken her. Det er veldig greit. Så synes jeg at den måten regjeringen har gått inn i det her på tidligere ved statssekretæren, sånn som interpellanten siterte, burde gi hele forsamlingen grunn til å slutte seg til denne tilnærmingen. Så med det så takker jeg for ordet, fylkesordfører, og så ser jeg frem til at det her kan være noe som samler denne salen. Takk for det. Da neste taler Kurt Jensen, Senterpartiet. Deretter det Beate Bø Nilsen, Høyre. Kurt Jensen, vær så god. Ja, fylkesordfører, det var en litt voldsom røysing av stolen her. Høgskolen i Bodø hadde i sin tid sykepleierutdanning i Vesterålen. Da hadde vi en annen høgskole også, som drev med en del annen utdanning, og det var høgskolen i Harstad. Så skjer det at de får et universitet nord, og vi har etter det slettet med å få og berga den utdannelsen vi har, det Campus Vesterålen. Så jeg følger veldig SV i det de legger frem her, og jeg vil bare si at det er veldig interesse fra et annet universitet til å ta over. Sånn at vi må, jeg ønsker virkelig at vi skal klare å få Nord Universitet til å ta sitt samfunnsansvar og sørge for at vi i fremtiden får de utdannet de sykepleierne som vi da har hos oss, veldig, veldig desentralisert. Vi skal ikke bare være leverandører av en plass for studentene og hospitere under utdanningen. Vi skal ha de tilbake der de er blitt utdannet, og den eneste måten og den beste måten vi gjør det på, det er akkurat gjennom det systemet vi har i dag. Takk. Takk for det. Da det Beate Bø Nilsen. Vær så god. Fylkesordfører, NOKUT har sagt sitt om kvalitetsforbedringer som Nord Universitet står overfor, og som de har å jobbe med på doktorgradene sine. Det er ikke tvil om at kvalitet er fokuset her, og jeg ber jo denne forsamlingen å tenke seg om. La Nord Universitet få lov å jobbe i fred. De skal legge frem en melding. Vi er alle interessert i campusene rundt omkring i Nordland og jobber for dem, men vi er ikke tjent med at universitetet mister sin status. Takk. Takk for det. Da neste taler Bjørn Larsen, FRP. Vær så god. Fylkesordfører, jeg vil takke representanten Jøssevold for at han tok opp denne problemstillingen. Helgeland har vært svært avhengig ut av den utdanningen som er gjort på Nesna og i Sandnessjøen, for å greie å få de fagfolkene som man har bruk for på Helgeland. Og jeg har fått være med og kjempe lenge for Nesna, blant annet under Bondevik-regjeringen, når man fikk innvilget penger for utbygging og få til et større og bedre campus på Nesna. Og frem til i dag så har man måttet slåss for å greie å beholde den posisjonen som man har hatt der. Og
hvis det skal gå på bekostning at Nord Universitet ikke greier å skaffe seg den kompetansen eller den greier å få nok doktorgrads ordninger for da, å greie å få sin posisjon og beholde sitt universitetsgreier på bekostning ut av alle oss andre, så vet jeg ikke om det er verdt det. De må greie å beholde den statusen med de tilbudene de allerede har i Bodø, og ikke begynne å ta ifra distriktene. Vi er ikke så avhengig av doktorgradsutdanninger på Helgeland. Vi er avhengig av lærere og sykepleiere. Så derfor så støtter jeg fullt opp under denne interpellasjonen og det forslaget som Jøssevold legger frem her. Takk. Takk for det. Da er neste taler Ingeborg Steinholt Rødt. Fylkesordføreren foreslår strek satt under representanten Steinholt sitt innlegg for at vi skal holde den tida som er satt av til debatt på interpellasjonen. Kan fylkestinget godkjenne det? Det kan fylkestinget Ingeborg Steinholt, vær så god. Fylkesordfører, det her er en kjempeviktig debatt, og det viser også en del ganske klare skillelinjer politisk. Og det er litt, jeg synes det er synd at Arbeiderpartiet stiller seg på linje med Høyre. Fordi fylkesrådet og fylkestinget bør ha ett eneste fokus når vi snakker om høyere utdanning i Nordland. Det er befolkningen sett behov for fagfolk. Vi skal ikke ha vårt primærfokus på om folk klarer å gjøre det her på normert tid, hvordan inntekt universitetene skal ha, og antall PhD universitetene klarer å produsere. Det er mye mindre viktig enn lærere og sykepleiere, akkurat som representanten Bjørn Larsen sier. Og jeg vil advare på det sterkeste mot å gjøre som representanten Beate Bø Nilsen sier, og la universitetene få være i fred. For det eneste vi ser skjer da, er at universitetene og utdanningsinstitusjoner i distriktene forsvinner. Og det kan ikke vi i Nordland sette og se på. Vi er nødt til å kunne ta noen ordentlige politiske standpunkt i sånne saker som her, og derfor synes jeg at det er viktig at representanten Jøssevold sitt forslag blir vedtatt. Det er sånn at strek er satt. Representanten Skjæran kan ikke ha ordet en gang til. Prøvde det. Representanten Skjæran oppfordrer til at gruppa støtter Jøssevold sitt forslag, og derfor så er det jo ikke riktig det som representanten Steinholt sier. Da er vi ferdig med debatten. Vi har fått et forslag, og fylkesordføreren spør representanten Jøssevold, ønskes det realitetsbehandling av saken? Det gjør det, og da kommer paragraf 11 til anvendelse. Er det noen som motsetter seg at saken blir realitetsbehandlet? Det er det ikke. Da tar vi opp forslaget. De som støtter forslaget fra representanten Jøssevold, Bahag og Sero, de som er imot det, viser med stemmetegn. Og her stemmes. Da, det kan jeg gjenta. De som støtter representanten Jøssevolds forslag, Bahag og Sero, de som er imot det, viser med stemmetegn. Og her stemmes. Det er da enstemmig vedtatt. Og vi er ferdig med interpellasjon nummer 4.